Jeg er her igjen med nyheten om Engin Akyurek og Tøgba Buyukustun. Tyrkias populære skuespillere Engin Akyurek og Tøgba Buyukustun kom sammen igjen etter lang tid. De gledet fansen sin med den glade nyheten om at de nye prosjektene til Dotti Han for tiden går videre med stor suksess og interesse. Akyurek og Östun vakte oppmerksomhet med sine smil og positive energier på pressekonferansen der de møttes for å dele detaljene om sine store prosjekter. I en imponerende presentasjon som varte i ca. 45 minutter, delte Akyurek hvordan deres dobbeltprosjekt ble til og anekdoter bak kulissene. Dette prosjektet har en helt spesiell betydning for oss. Vi har jobbet med det lenge, og resultatene vi har oppnådd nå gjør oss veldig glade. Seerne våre kan ikke vente med å se oss sammen igjen, og dette motiverer oss, sa han, og la til følgende. Takk alle sammen for at dere ble med oss i dag. Vi kunne ikke vært mer begeistret for å dele disse prosjektene med deg, og vi håper de gir deg like mye glede som de gjør oss. Tuba Buyukustun understreket at prosjektet hennes ikke bare vil være underholdende, men også tilby følelsesmessig dybde slik at du kan se det, og sa, dynamikken mellom de to karakterene vil påvirke publikum og knytte dem til prosjektet vårt. Det er noe av seg selv i dette prosjektet. Duoens prosjekt, You Are Looking For You, vekker oppmerksomhet med regi og skuespill. Den vennlige atmosfæren og lagånden på settet har en positiv innvirkning på prosjektets suksess. På slutten av uttalelsen takket Engin Akyurek og Tøgba Buyukustun sine fans og sa følgende. Vi er veldig takknemlige for deres støtte i dette vakre prosjektet. Det er vår glede å dele dette lykkelige øyeblikket med deg. Overraskelsene dine vil fortsette, vennligst vent utålmodig. Etter pressekonferansen tok duoen masse bilder med fansen og lovet dem en tur full av overraskelser. Takk alle sammen for at dere så videoen vår. Vi ses i nye videoer.